God dag, møkkaelever! God dag, lærer! Tulling! Tulling? Bra. I dag så skal vi ha muntlig mobbing først, og så skal vi ut og ha to timer praktisk mobbing ute etterpå, og så avslutter dagen med norsk skriftlig muntlig her mobbing inn etterpå. Men aller først så tenkte jeg skulle stille et spørsmål. Ole, din fregnete ruslebiff! Hva den gyllene regel i mobbing? Og snakk tydelig. Alle kan mobbes for noe. Snakk tydelig om mobb S. S. Mobbes. Ja, det bra, Ole! Det kommer seg. Det fint. Det veldig bra. Yes, kom igjen. Det veldig bra. Riktig! Den viktigste regel i mobbing, altså. Alle kan mobbes. Ja, det bra. For noe. Det har historien vist gang på gang. At vi kan mobbes for noe. Så folkens, for dere som begynner i det små, så kan dere ende opp i det store. Ja, Lise! Du som har så fett hår og er så platt fot. Ja. Kan du gi meg noen gode grunner for mobbing? Kom igjen. Trikkeskinner, nordlending, sørlending, søt, stygg, stor gutt, kvisetryne, stor, svær, grisenese, smart, og noe sånn som deg. Bra! Ja, og nå skal vi ha en assosiasjonsøvelse. Men det vet ikke du er for noe, din langbente, kranglete beinranger, da, en fjott. Nei. Jeg sier et ord, og så svarer dere med første hva dere tenker på. Ikke sant? Briller! Knuse, kaste, grise til. Tråkke på, brekke. Veldig, ja, flott. Hvis jeg sier lærer! Kaste papir, vannbøtte, skjære hull på lærernes bildekk og tegnestift. Skjære hull på bildekk, den var ny. Bra! Også det klassiske tegnestifttrikset. Ja. Ah! Bra! Jeg er stolt av dere. Dere er veldig flinke å ta sånt initiativ. Vi på Mobbeakademi er stolte når dere gjør sånn. Dette er veldig bra! Ja, så er det! Nå har vi møttet, for da er det praktisk mobbing. Ta med ranslene! Ta med sekkene! Ja. Yes! Det er bra! Stå på! Au! Litt av en super... Au! Au! Mopp! Mopp! Au! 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 Ja, ok, da starter vi praktisk mobbing. Det vi skal ta for oss nå er valg av mobbeoffer. Og for å helt tatt kunne mobbe, så må vi ha noen å mobbe. Og da er det viktig å finne noen som vi kan mobbe. For eksempel, skal vi se... Ole! Du som har så teit jakke. Du, velg en du kan mobbe her nå. Kom igjen. Han der. Han, hvorfor det? Han har så teite solbriller. Mobb han, mobb han, mobb han, mobb han! Nei! Dere er jo komplett idioter alle sammen! Du ser jo at han er større enn deg! Når vi skal mobbe, så må vi velge de som er mindre. Når du mobber, så er det lov å være feig. Det er faktisk veldig bra å være feig. De største mobberne var dritfeige alle sammen. Ja, så ok. Ja, da skal vi over på en del... En helt praktisk ren øvelse, en veldig viktig del ute i praktisk mobbing, nemlig ranselgrep. Da kom hit til hespetre, kom hit. Så skal jeg vise frem, altså for å gjøre et ordentlig ranselgrep, så skal dere prøve etterpå først, men først skal jeg vise, dere kommer gjerne bakfra og tar tak i meisen oppe og nede, løfter opp og røsker ned samtidig som dere skriker drittsekk! Sånn, veldig bra, kan dere gjøre gå sammen og prøve dette her to og to. Dette er en veldig viktig del som er faktisk mer viktig i pensum, og står i reform mobb 94. Kom igjen! Fortsett litt på egen hånd nå, dette er veldig bra! Dere jobber! Ja, det er bra! Livet er herlig!